Velkommen. Vi skal nå bruke et digitalt verktøy til å finne fram til en matematisk modell for sirklene som vi løste i forrige leksjon. Bra om vi skal bruke til GeoGebra. Når vi starter opp GeoGebra, så ser man et koordinatsystem. Det kan være greit å få på et rutenett. Og her kan vi da flytte rundt på aksene og justere disse til passende størrelser. Vi husker fra forrige oppgave at vi la inn noen punkter som viste sammenhengen mellom radius og omkrets i en sirkel. Det skal vi også gjøre her, men nå skal vi gjøre det i et regneark. For å få fram regnearket så velger vi på vismenyen regneark. Da får vi opp et rutenett hvor vi kan taste inn verdier. I den første kolonnen så taster jeg inn radius til den første sirkelen. Jeg taster inn radius til den andre sirkelen. Radius til den tredje sirkelen. Og radius til den største sirkelen. Legg merke til at vi bruker punktum som desimalskille. Den største sirkelen hadde en omkrets på 1,95. Neste hadde 8,80. Så var det 14,5. Og den siste sirkelen hadde en omkrets på 20,7. Så hver linje her er da samhørende verdier av radius og omkrets. Til den minste sirkelen, den nest minste, den nest største og den største. Det vi skal gjøre nå er å flytte disse punktene over i koordinatsystemet. Det gjør vi ved å merke tabellen vår. Vi høyreklikker og velger lag liste med punkter. Da ser vi at vi får opp våre fire punkter på skrått oppover her. Vi får også en liste helt til venstre med koordinatene til hvert punkt. For å finne den matematiske modellen så må vi benytte oss av en teknikk som kalles regresjon. Og kommandoen for å finne en funksjonen til en rett linje i dette programmet kalles for reglin. Da skriver vi kommandoen reglin, og inne i klammeparentesene så skriver vi liste 1, som er lista vår med punkter. Hvis vi gjør det, så vil programmet finne den linja som passer best gjennom de fire punktene vi har laget. Og vi vil få et uttrykk her oppe. Dette uttrykket ser ikke helt ut som vi er vant til. Derfor kan vi høyreklikke på uttrykket og velge ligning y er lik ax pluss b for å få det på en mer kjent form. Og hvis vi gjør det, så ser vi at vår matematiske modell er 6,28 ganget med x pluss 0,02. Så b-leddet er ikke helt null, men det er nesten null. Men det er så lite at vi kan se bort fra det. Og da ser vi at dette stemmer veldig godt overens med det vi gjorde manuelt i forrige leksjon.